Det er jo litt skummelt å stå foran en sånn utrolig dyktig forsamling av kateketer og skulle forsøke å si noe nyttig. Så jeg får se om jeg lykkes med det. Men jeg skal prøve på det, det er det jeg har blitt bedt om å gjøre. Det er noen her sikkert som kjenner igjen denne mannen. Det står til og med hvem det hellige Johannes Paul den andre. Og jeg tenkte jeg skulle begynne med et sitat. Kan du lese det? Do not be afraid, do not be satisfied with mediocrity. Put out into the deep and let down your nets for a catch. Og mange vil sikkert kjenne dette igjen både med tanke på hvor du kommer fra og henviser til evangeliet, ikke sant? Noen vil kanskje huske at dette var ting som kom i forbindelse med verdensomhetsdagene i 1999 og så ble brukt i verdensomhetsdagene i 2000 og senere av Pave Johannes Paul. Grunnen til at jeg ville bruke dette sitatet nå, også litt dette stikkordet frykt ikke, var at jeg tenker at dette sier noe både til oss som kateketer, kanskje om en holdning, men det sier kanskje noe også til oss som kateketer i forhold til en holdning vi kan forsøke å bringe videre til de vi har katekese med. Kanskje også overfor deres foreldre, eller mer generelt også. Så det var et sånt utgangspunkt som jeg ville begynne med, i forhold til holdningen i hva det man formidler, men også hvilke holdninger man skal ha til ting rundt oss. Og i forbindelse med seminaret i dag, så er det jo digitalisering vi snakker om. Og det kan jo være det er ting vi kan være engstelige for. Antagelig er det det. Og det kan være enten frykt, engstelse, uro, eller mer en sånn motstand, uvilje. Det kan være ulike ting, ikke sant? Men det kan være lurt å minne seg selv på dette, med denne holdningen om å ikke være redd, i alle fall som et utgangspunkt. Og så tenkte jeg skulle ta dere med litt videre med et annet bilde, og et sitat. Det faktisk et sitat til som fra Pave Johannes Paul den andre, og dette fra år 2000, fra verdensomhetsdagene da. Og da sa Pave Johannes Paul den andre, kjære unge mennesker, dere vet at kristendommen ikke en oppfatning, og at den heller ikke består av tomme ord. Kristendommen Kristus. Den en person, en levende person. Å møte Kristus og elske ham og gjøre ham elsket, dette det kristne kall. Og det sitatet står jo på mange måter for seg selv, og dette jo ikke noe vi ikke vet, men jeg tenkte det kunne være litt sånn inspirerende å minnes om det, litt i tilknytning til ting vi har snakket om allerede i dag i forhold til katekesen. Og den andre delen av titelen på det jeg skal snakke om rett og slett katekese og fellesskap. Så dette med relasjoner, som allerede kom opp i gruppearbeidet vi hadde tidligere, i ting Philip snakket om, kjempeviktig, og det det jeg har lyst til å vektlegge litt. Og derfor så vil jeg rett og slett begynne med noen bilder. Det noen som kjenner igjen hvor dette Maria Holm, ikke sant? Så det noen som klarer å gjette når det var. Det litt vanskeligere. Jeg tror kanskje noen i dette rommet var til stede på dette tidspunktet. Dette et bilde fra 2003 faktisk, og da var det et stort seminar om barne- og ungdomsarbeid, også om katekese, som het Sammen i møte med Kristus, som vel du også var på, Pater Oddvar. Og grunnen til at jeg ville nevne det, var et par helt konkrete ting. Det ene jo at vi har alle våre ulike livserfaringer, vår egen troshistorie, som gjør at vi kateketer, og som påvirker oss på ulike vis. Og jeg drev og reflekterte litt rundt sånn, hva det egentlig jeg driver med, og hva skal jeg bidra med her, og hvorfor jeg egentlig kateket, ikke sant? Og man spør seg litt sånne spørsmål. Og min historie personlig at jeg født i Polen. Jeg kom til Norge som barn. Jeg har en mor som polsk, som mange av dere kanskje har hilst på. Jeg har en far som engelsk. Jeg har vokst opp i et økumenisk hjem, men hvor vi gikk i kirken hver søndag. Det hører med til historien at jeg også gikk på St. Pauls skole. Jeg har vært veldig heldig med at jeg har fått lov å gå på en katolsk skole. Men kanskje først og fremst egentlig i forhold til trosformidling, og nettopp dette spørsmålet om fellesskap og tro, så det Norges unge katolikker som kanskje det aller viktigste sånne impulspunktet for meg som har vært viktig. Både fordi at jeg gjennom Norges unge katolikker fikk dra på verdensomhetsdagene, har vært leder på leir, har vært med i praksis på å formidle tro på veldig mange måter på leir, som mange har opplevd, og så mange som her har hatt dette som impulser, og som kan være viktige impulser for de vi har i katekesen, enten på helg, eller på konfirmantleirer, eller på andre måter. Men jeg tenkte jeg skulle dele det, ikke egentlig fordi at jeg så interessant, for det jeg ikke, men hver av dere har jo deres historier, ikke sant? Fra ulike land, kanskje fra Norge, om hvordan vokste vi inn i troen.
Og jeg tror at det lurt å være bevisst på det I forhold til hvordan påvirker det hvordan vi selv som kateketer. Og det som jeg tror kanskje felles for veldig mange av oss, I hvert fall de som over 20, og det vel ganske mange her, at det digitale var ikke en veldig stor del av hvordan vi opplevde katekese, eller vår egen oppvekst. Så det tror jeg kan være bare lurt å reflektere litt rundt, og så kan man komme til den konklusjonen at det kanskje ikke så viktig. For hvis det relasjonene som det viktige, så endrer det kanskje ikke radikalt på så mye. Eller man kan komme til den konklusjonen at jo, faktisk, det har en del å si, og det har noe å si på disse og disse måtene. Så det sånn spørsmål jeg tenker det kan være lurt å tenke på videre. Jeg lovet også Therese at jeg skulle prøve å si noe som mor. Jeg har da 4 barn som 19, 16, 14 og 12, så da en som ikke fullt tenåring. Og vi har jo hatt mange diskusjoner da om sosiale medier, om grensesetting. Det har heldigvis vært mye bra opplegg på skolen også. De går på St. Sunniva, men det også I den offentlige skolen. Veldig mye fokus på nettvett. Fokus på egentlig noe Philip snakket om, nemlig integritet. Altså den du I levende livet, her og nå, fysisk. Du må ha samme integritet på nett også. Du kan ikke behandle andre på noen andre måter. Så det veldig mange sånne paralleller mellom hvordan vi kan være I udigitalt liv, og også I det digitale, som vi også har snakket mye om hjemme. Men som mor, så må jeg si at jeg ble veldig slått av denne teksten til Pave Frans, fra Telli Tutti, som en encyklika, som kan oversettes til å handle om sosialt vennskap, altså igjen dette med fellesskap, mellommenneskelige relasjoner, hvordan vi med hverandre. Og han snakker der om åpne hjerter og mørke skyer. Og det noe som jeg har grunnet litt på og tenkt litt på, både I våre diskusjoner hjemme, og I min egen håndtering av denne her. Altså, hva gjør man egentlig med den? Når skal den være med? Og hvor mye tid bruker man på den? Og sånn? På mobilen altså. At det en sånn balansegang mellom at det mange ting som ikke så bra, men I bunn og grunn så handler det veldig mye om hvordan vi forsøker å være, og at vi kan velge å ha tillit, vi kan velge å ha åpne hjerter, ikke ukritisk selvfølgelig, men at det også et valg vi kan ha. Så jeg tenker at som foreldre, men også som kateketer, så kanskje nettopp denne balansegangen noe som kan være nyttig å tenke på. Og hvis noen ikke kjenner til denne fra Telli Tutti, så finnes den på forskjellige språk. Jeg tror den skal komme på norsk, men jeg tror ikke den har kommet enda. Men hvis noen interessert I dette temaet, og spesifikt opp mot fortellingen om den barmhjertige samaritaner, så anbefaler jeg varmt å lese den. Det helt fantastisk hvordan Pave Frans skriver om dette, men også om disse digitale spørsmålene, og balansegangen I hva skal vi være urolig for, og hva skal vi ikke være, og hvordan kan vi være trygge I Kristus I møte med alt dette. Som katolikker. Så den anbefaler jeg på det varmeste. Og så skal jeg dermed ikke si noe mer om min familie som jeg på ingen måte har rett til å dele. Og nettopp derfor passe på personvern og denne type ting som veldig viktig. Men raskt hoppe videre til et annet stikkord. For når jeg forberedte meg så tenkte jeg, jeg jobber jo mye med liksom sosiale medier og digitale ting I mitt daglige virke som forsker og opptatt av formidling. Men som kateket så har jeg egentlig vært ganske konservativ, altså vi bruker forskjellige ting, men egentlig så ser jeg på meg selv som sånn veldig, veldig fokus på at vi skal være her og nå I rommet, snakke med hverandre, gjøre ting, flytte på grupper og liksom aktivisere det, og mobilen skal pakkes vekk. Jeg har konfirmanter. Men så kom jeg på at jeg har jo faktisk drevet med evangelieforklaring via nett, og det var en annen sånn ting som jeg tenkte på at kanskje mange av oss I dette rommet tenker på I dag, og det pandemien. For de av oss som var kateketer under pandemien, vi havnet litt ufrivillig inn I en sånn digital virkelighet, som jeg var så takknemlig for å komme ut av. For vi hadde for eksempel konfirmantundervisning da, ved hjelp av Teams og Zoom. Og jeg har aldri sett så mange sånne mørke skjermer, for du kan ikke kreve at folk skal skru på kamera, ikke sant? Men det var de vant med fra skolen. Og vi famlet noe helt voldsomt. Så det var et veldig godt eksempel på hvordan digitale virkemidler ikke skal brukes, sånn som vi gjorde det. Altså ikke menigheten, men helt konkret jeg personlig. Vi fant ikke helt ut av det. Men vi fant ut av noen ting som fungerte, og det var blant annet verktøy som Menti. Opp med hånden de som har brukt Menti. Noen har gjort det. De som ikke har det, sjekk det ut. Det altså en sånn... man kan få en lisens som koster ingenting, hvis man bruker bare de enkle funksjonene, eller så må man betale. Man må ikke betale. Og da kan man lage sånne enkle spørsmål, så få opp sånn type søylediagram som svar, eller ordskyer, hvis man ber folk skrive inn enkle ting. Så det en veldig enkel måte, og forsøkt også anonymt aktivisere.
Og det kan brukes mellom undervisning, eller hvis man vil, så kan man jo også bruke det I undervisningen, men der det jo dette med, skal man ha mobil fremme eller ikke, hvor sikkert det litt ulike filosofier. Men Menti lærte vi å bruke, og det fungerte utrolig bra, og vi fikk engasjert det. Så bak disse 28 mørke svarte skjermene, hvor det var tre som etter hvert hadde barmhjertighet nok til å skru på kameraet når vi tryglet og ba, men resten ikke, så dukket det opp da, ofte over 20 svar på disse Menti-tingene. Så de var der allikevel. Så det var et sånt håp I mørket I forhold til mulige ting man kan gjøre, selv om jeg personlig ikke tror at vi skal satse på det alene. Men også disse videoene. Hvis noen har lyst på litt underholdning, så kan man søke opp da, under Sankt Halva menighet på YouTube, så ligger det altså, sånne evangelieforklaringer fra pandemien. Det var utrolig hyggelig, fordi at vi som lagde det fikk lov å være fysisk sammen for å spille det inn. Og det gjorde at vi overkom angsten for video og innspilling, og at dette nå ligger på YouTube, fordi vi fikk lov til å være sammen. Dere husker den tiden vi ikke kunne være sammen I det hele tatt? Ja. Vi fikk lov å være I kirken og holde på med evangelieforklaring. Men dette jo ressurser som ligger der, og bare et annet eksempel på dette, med at det finnes noen ting der ute, og noen ting ikke så vanskelig å lage. Så det kan man bruke som inspirasjon, kanskje, hvis man vil. Og også som et eksempel på at det trenger ikke være veldig proft for å kanskje kunne brukes. Så det kan dere jo vurdere hvis dere kikker på det. Så tenkte jeg skulle si bittelitt bare om noen erfaringer fra konfirmantundervisningen, og det passer veldig bra med det som Philip også var inne på I forhold til hvordan man kan bruke ulike verktøy for å få deltagelse og svar. Og så jeg også enig I dette med at spørreundersøkelser ikke lett å få folk til å svare på. Jeg jobber som forsker, så det nettopp det jeg prøver på, og det vanskelig ofte å få folk til å svare på ting. Men der kan man jo vurdere hvordan man gjør det, og hvor mange spørsmål man stiller, for eksempel. Eller om de får lov til å svare på det mens de på undervisningen, og ikke hjemme. Eller at det en slags sånn obligatorisk komponent, at man bes om å gjøre det. Så skal man være forsiktig med tvang, men min erfaring med ungdom, både som mor og kateket, at alt som totalt frivillig, ikke sikkert det blir så mye av. Ja. Så moderat, vennlig sinnet tvang under veiledning kan kanskje vurderes som en slags sånn element I det, men det må selvfølgelig da tilpasses, ikke sant? Det veldig gode grunner til at noen ikke kan eller glemmer, eller, ja. Så det må aldri være for strengt, men litt, sånn, litt utfordring og litt krav, det tror jeg ungdom tåler. Så det vi gjorde, så at vi spurte konfirmantene våre, hvilke spørsmål har du? Hva lurer du egentlig på? Og det som så fantastisk når du får de da, ikke I en sånn klynge av 14-15-åringer, som ikke vil si noe foran hverandre I en gruppe, at det så mye spennende som rører seg under overflaten. Så her altså noen eksempler. Hvorfor ber vi? Hvorfor må vi gå til kirken? Hvor mange messehagler har presten? Hvis Gud kunne faktisk gjøre alt, hvorfor kunne han ikke bare ta djevelen vekk fra planeten? Altså du har det helt sånn praktisk liturgiske, men du har også det dypt eksistensielle, og det ondes problem kommer med en gang. Eller her? Hvordan hjelper konfirmasjonen meg med å komme nærmere Gud? Altså, hvis vi som kateketer ikke klarer å svare på det, så har vi et problem, men det et vanskelig spørsmål. Eller hvorfor må jeg ha konfirmasjon hvis jeg kristen? Og da kan vi tenke litt sånn økumenisk, eller Norge I dag, sant? Hvilke spørsmål har 14-åringer? Hvordan kan man snakke med Gud? Hvorfor skjer det så mye katastrofer når det finnes en god Gud? Det ondes problem noe de unge opptatt av. Dette vanskelig og stort, og det det for alle mennesker. Men det ikke alltid det de sier når vi snakker med det, ikke sant? Men ved å bruke den typen verktøy, så kommer vi virkelig ut på dybden, så kan det hende de sitter og litt tause når man snakker til det. Men jeg tror ikke vi skal være så redde for det. For det mye som rører seg. Og så, favorittspørsmålet mitt, som jeg pleier å overlate da til min mann som teolog, nemlig, hvordan skal man forstå treenigheten? Dette altså da, vi går rett inn I det fundamentale, ikke sant? Dette fra helt vanlige konfirmanter I Sør-Øst Oslo I fjor. Så jeg tror tipset fra det egentlig finn de måtene å komme I kontakt med hva katekesedeltakerne lurer på. Og så ikke det sikkert at de så opptatt av svaret når man forsøker å gi dem det. Men der tenker jeg at vi må liksom la den hellige ånden få virke, og så kan det hende det går seg til etter hvert, ikke sant? For de som spør kanskje også de som bråker. Men sånn det bare. Men det noe med å få de til å artikulere disse spørsmålene, Og så prøve å se, hvordan kan vi imøtekomme disse svarene? Kanskje det noen videoer vi kan dele, kanskje det andre ting. Men bare det å ha stilt spørsmålet har en ganske høy verdi, tror jeg. Fordi de da I stand til å sette ord på hva det de egentlig lurer på. Og det I seg selv har en stor verdi I sånn en katekese-sammenheng.
Jeg skal bruke de siste minuttene som jeg har til å også dele noen innsikter fra forskning med dere. For nå har jeg snakket primært som katolikk, som engasjert katolikk og som mor og kateket. Men jeg også forsker og har de siste årene vært utrolig heldig og fått være med på et forskningsprosjekt som heter Ikke formell trosopplæring, offentlig skole og religiøse minoriteter i Norge. Ikke formell trosopplæring det her katekese. Så kan man gjerne diskutere om det en god benevning eller ikke, men det er i hvert fall det i forhold til det katolske. Og vi har da sett på hvordan det katolsk katekese gjennomføres i noen menigheter. Og vi har rett og slett vært rundt i menigheter og gjort observasjon, intervjuer, både med kateketer, prester, foreldre, frivillige, konfirmanter. Vi har også forsøkt å ha gruppeintervjuer med førstekommunionsbarn. Det var veldig morsomt og litt krevende. Men med konfirmantene var det også utrolig givende. Og noen av de snakket vi også med i par, for det var litt mindre skummelt enn å snakke en og en. Så jeg tenkte jeg skulle dele noen sitater fra de. Men først så skal jeg vise dere noe som jeg tror helt grunnleggende, og som flere har vært inne på litt, men som jeg tror vi bør snakke litt mer om også, også i katekesammenheng. Og det dette. Ikke sant? Hvem katolikker i Norge i dag? Og her har jeg en slide som viser da, et kakediagram. Jeg håper at det greit. Alle har hatt litt matte. Hvis det litt sånn voldsomt, så tror jeg dere skjønner det visuelt, ikke sant? Her fødelandene til alle katolikker, så det både gamle og voksne og unge, konvertitter og ikke konvertitter, alt sammen på en gang. Og dere ser da at vi har noe som det største, det blå. Og for de som ser godt, så ser dere hvilket land det. Det Polen, ikke sant? Ikke så overraskende. Så da tenkte jeg at jeg skulle rekke opp hånden, be alle de som født i Polen her om å rekke opp hånden. Så vi noen, men proporsjonalt, takk. Til kakedrammet, så vi litt få. Og så kan man reflektere rundt hva betyr det. Og det tror jeg vi bør reflektere mer over fremover. Og så har vi den oransje, som altså de som født i Norge. Kunne jeg være så snill å be de som født i Norge om å rekke opp hånden? Ikke sant? Det betraktelig flere, og det veldig bra. Det skal være det, ikke sant? Takk. Noen av dere som født i Norge har blitt, holdt på å si, født ikke skapt, ikke sant? Man født som katolikk og døpt. Noen av dere har foreldre som kanskje ikke født i Norge, en eller to. Og noen kanskje født i Norge, men har konvertert til den katolske kirke også. Og noen få har kanskje foreldre eller besteforeldre som konverterte, og ingen i andre bakgrunn i familien. Så det den oransje biten der. Jeg skal ikke bruke masse tid på det, men det altså, de to neste Litauen. Det noen som født i Litauen her? Det trenger vi heller ikke snakke mer om nå, men det min sånn mantra til den katolske kirke, hvor alle fra Litauen? Og de får sjelesorg, men de veldig mye mer separate enn mange andre. Så det et annet tema. Så det noen her som født på Filippinene. Ja, bra! For det den fjerde største gruppen, ikke sant? Og de synes veldig godt, og veldig aktive i veldig mange menigheter, i likhet med de som har foreldre som fra Vietnam, eller som født i Vietnam selv. Men de som har foreldre fra Vietnam, eller født i Vietnam selv, rekker opp hånden. Sant? Og vi så heldige å ha prester som, og søstre som født i Vietnam, eller har foreldre som født i Vietnam, også i tillegg til legfolk her også. Og så det utrolig mange andre grupper også, jeg skal ikke gå gjennom det nå, for resten, altså 20% fra rundt omkring. Altså det snakk om 100 land, og veldig mange av de det liksom 3,5 katolikk i hele landet, så det betyr at det liksom en kvart i noen menigheter. Så det ikke noen grupper. Det det som norsk katolsk kirke i dag. Og det tror jeg utrolig viktig. Det var flere som var inne på det. Kommunikasjon til foreldre. Hvordan gjør vi det? Vi kan ikke tilby den på 100 språk. Men hvordan kommuniserer vi det på norsk? Bare helt kjapt for å vise det helt åpenbare. Dette 6-16-åringene. Ikke sant? Så her skjer det noe raskt. Mens det for alle katolikker i Norge totalt sånn at vi har 37% som født i Polen, og 25% født i Norge, så det motsatt hvis du bare tar de som i skolepliktig alder. Da 37% født i Norge. Og de fleste av de da for eksempel som mine barn, som har en mor som litt sånn blandet, og en far som norsk. Eller to foreldre som født i et annet land, men de selv født i Norge. Så dette interessant for meg som migrasjonsforsker, men det ikke irrelevant for oss som skal drive katekese.
Da skal jeg runde av med noen sitater, rett og slett, fra noen av forskningsdeltakerne vårt I dette prosjektet, og ikke si så mye om hvor de var fra, og ikke hverken menighet eller landbakgrunn, men som gir dere noen inntrykk som jeg tror vil være ganske gjenkjennelig for dere som jobber med katekese. Det første her fra en kateket, gjenkjennelig tror jeg. Ja, det sånn man merker det I undervisningen, at når man underviser barna, at de må prøve å aktivisere dem med å bare spørre spørsmål underveis, og hvis jeg bare snakker, ender de opp med å bare snakke med hverandre. Veldig gjenkjennelig tror jeg, eventuelt I ulike aldersgrupper at de blir stille, eller en variant av dette, men at monolog fungerer dårlig. Så har vi en annen her, som var ganske eksplisitt på hva man gjør da. Slik vi tenker å strukturere undervisningen at vi har foredrag, men også litt quiz og sånt underveis, litt kahoot, eller noe som heter mentimeter, som litt sånn engasjerende opplegg. Så det også for å bekrefte at dette ting som allerede I bruk. Det varierer veldig, og det ikke alltid sånn at man vet nødvendigvis I katekesen I en menighet hva som skjer I de andre gruppene, sant? Og dette nok mer for konfirmanter, eller altså 7., 8., 9., den aldersgruppen, og I mindre grad kanskje for første kommunionsundervisningen. Så det varierer veldig, og det viktig å være obs på at her det ingen fellessvar. Og det må være forskjell hva man gjør med en 7-8-åring og hva man gjør med en 14-åring. Og så to sitater fra deltaker I katekesen, som begge var da konfirmanter I to ulike menigheter, som jeg synes ganske slående. Den ene sier da, men senere når jeg liksom fikk nye venner som jeg faktisk liksom kunne telle som en familie, da ville jeg faktisk komme hit, selv uten at foreldrene liksom sier til meg at du må gå. Nå har jeg lyst faktisk til å komme hit. Samtidig, mange av oss har lyst til å konfirmere seg. Dette var altså en erfaring av et fellesskap som ble skapt I konfirmantundervisningen I katekesen. Så det sier også noe om hva katekertene får til, hva som mulig. Og I denne katekese-settingen så var det det fysiske fellesskapet. Så litt sånn på tvers av digitaliseringstema, egentlig, men det vi fant I forskningen var at det fysiske fellesskapet I katekese-settingen, der hvor de erfarer fellesskap med hverandre, og får lov å bli kjent med hverandre og med katekertene, så utrolig viktig. Og da får de faktisk lyst til å komme, til og med uten at foreldrene sier at de må. Og det sier jo litt om hvor utgangspunktet men det tror jeg vi vet alle sammen, enten vi har barn selv, eller har vært kateketer lenge, at lysten til å stå opp tidlig lørdag morgen for 14-åringer lav, uavhengig av hva du skal. Ikke sant? Ja. Så det handler ikke nødvendigvis om katekesen, men om at man ikke vil stå opp. Ja. Resultatet på dette, det også fint fordi man liksom på en måte deler det man tenker med hverandre, og man blir også kjent med hverandre. Og det understreker fellesskap, relasjoner, og det understreker også disse tingene som Fabianus Paul og andre snakket om, ikke sant? Om at for vi må bli kjent med hverandre for å kunne bli kjent med Kristus, og vi kan bli kjent med Kristus gjennom å bli kjent med hverandre. Så det tenker jeg en veldig viktig og helt grunnleggende ting å bare minne oss selv på, for dette jo ting alle dere vet uansett. Men jeg tror det bare litt lurt å komme tilbake til det. Siste slide nå, før jeg skal gi ordet til Pater Kjem, jeg tenkte jeg skulle gjøre litt mer sånn håndsopprekning. Hvem det som har denne appen på mobilen sin? Det var veldig mange. Ikke så overraskende, men det kan jo sikkert meldes videre til de som har ansvar for det, at dette fungerer. Det katolsk appen, ikke sant? Som mange av oss bruker aktivt. Det noen som kjenner til denne da? Ja, det noen som kjenner til den. Laudate, ikke sant? Ja. Og der det altså, den på engelsk, men den finnes også på en del andre språk. Der har man blant annet tidebønnene som mange sikkert bruker, helgenfester og andre ting. Utrolig lett tilgjengelig. Det noen som kjenner til denne? Ja, katekete kjenner I hvert fall til den. Den fra UCAT-serien. Og denne parallellen, sant? Altså den sosiallære biten av UCAT-appen. Tenk at disse appene jo ting vi absolutt kan dele I katekesen med konfirmanter for eksempel. Om de velger å bruke de eller ikke, jo mer sånn mellom de og vår Herre. Men vi kan jo si at de finnes, og oppfordre de til å bruke de. Og det tenker jeg en veldig sånn lavterskel, safe måte å I hvert fall forholde seg til dette på. Og sørge for at de har noen katolske ting på mobilen sin. Og det kan jo være fint. Og at de oppdager at man kan faktisk lese lesningene I messen, eller finne ut hvilken helgenfest det på bursdagen sin, eller hva det skal være, ikke sant? Så det tenker jeg en veldig sånn lavterskelmåte å bruke disse tingene på. Og så det at det finnes så vanvittig mye mer.
Og da kommer vi jo videre inn på liksom, hva skal vår rolle være som foreldre, som kateketer? Kildekritikken, jeg har ikke oversikt over kvaliteten I alt dette her. Altså vi har jo, vi vet jo at I den katolske kirke så kan vi jo be om sånn godkjenning, ikke sant? At det kommer sånn stempel foran I boken fra biskopen. Jeg vet ikke om alle disse appene har det. Jeg vet egentlig ikke helt om noen vet det. Så her det jo viktig nettopp som Philip også var inne på med å være forsiktige, altså være kildekritiske, men samtidig kanskje også bare innse at den katolske kirke universell, ikke sant? De fleste av oss forstår engelsk. Veldig mange her snakker andre språk enn norsk og engelsk. Altså vi har en verden av ressurser som nærer troen vår, som ligger der ute, som lett tilgjengelig. Så dette liksom den andre biten av det jeg ville si med frykt ikke, at det så mye bra med dette. Når jeg var konfirmant, så var det, dette fantes ikke. Altså dette ting som I dag finnes, alle kan ha Bibelen på mobilen sin, de kan til og med høre på den hvis de ikke orker å lese. Jeg mener de burde lese også, men greit, de kan høre på den, ikke sant? All mulig sånn musikk, alle mulige ting finnes der. Og da spørs det, hvordan prøver vi å hjelpe og veilede for eksempel foreldre til å finne disse tingene? Og da tror jeg vi kan gjøre ganske mye mer. Og helt til slutt, så vil jeg avslutte med favorittbildet fra denne uken. Det noen som kjenner igjen hva det Ja? Ikke sant? I NM I ministrering I Sankt Svithun, som var forrige helg. Og jeg vil avslutte liksom med kontrasten mellom disse appene og bildet fra NM. For det vel liksom noe med at vi må ha begge deler, det ikke det? Altså det ene nytter ikke uten det andre, men det vi definitivt må ha det siste, ikke sant? Men det første der allikevel, og det handler om hvordan vi navigerer I forhold til det. Tusen takk for meg.